Her lå isen i 1997. Jeg tviler veldig på at vi klarer 1,5-gradsmålet. Trist å vite at det står sånn til med verden. Var litt på gråten da. For noen år siden så var det sånn, vi må gjøre noe med klimaet, men nå skjer det. Det fullt mulig å kutte utslipp så mye som vi må, men vi ikke på kurs til det nå. Europa skriker etter energi, og fortsatt helt avhengig av olje og gass. Hvordan skal verden takle klimakrisen nå, midt i en energikrise? Equinor har vært her i 50 år, men nå blikket festet på en omstilling mot netto null innen 2050. 4 unge skal få utforske og utfordre Equinors omstillingsplan. På reisen skal de få høre om ulike energiløsninger, sparre med fageksperter, og til slutt møte sjefen selv, Anders Opedal. Planen god nok? Vil verden, Norge og Equinor være godt nok rustet til å bestå den største testen? Jeg heter Milan, jeg 22 år. Jeg en student som per i dag jobber for et advokatfirma. Vært ungdomspolitiker i Unge Høyre i 10 år. Og så driver jeg også et par selskap på siden. Det her all magien skjer. Jeg mener klimakrisen vår største utfordring, men jeg mener også at når man lever et veldig kort liv, så skal det være minst mulig begrensninger. Komme et grønt skifte til å kunne opprettholde den levestandarden Norge har i dag, det på en måte den bekymringen jeg også sitter med. Jeg heter Mari. Jeg fra Elverum, bor i Oslo. Jeg sitter i sentralstyret til Natur og Ungdom. Jeg veldig engasjert i klimasaken. Jeg tror at klimakrisen kommer til å få enorme konsekvenser for den hverdagen vi tror helt ukrenkelig. Mine kampsaker at Norge må slutte å lete etter olje. Jeg redd for at jeg blir trynet til Equinor. Jeg redd for å miste alle vennene mine som miljøvernere, fordi jeg med på denne serien. Men jeg føler et ansvar for å si fra. Jeg heter Eileen, jeg kommer fra Fitjar, og jeg 22 år. Jeg har 2 unger. Jeg jobber som lærling på boredekk i Archer. Jeg egentlig stolt av å jobbe innenfor olje og gass. Klimakampen. Jeg kan ikke ærlig si jeg kjempeengasjert i det. Jeg tror det litt overdrevet, rett og slett. Men kanskje etter erfaringene jeg vil få med denne serien, og jeg vil føle mer på det. Jeg heter Madeleine, jeg 21 år. Jeg egentlig fra Oslo, men jeg har bodd de siste 3 årene i London, fordi jeg har studert business management her. Så jeg driver et par sosiale mediekanaler. Hemmelighet til toppstudenter, ikke vil at du skal vite. Jeg synes det veldig vanskelig med klimakampen. Voksne velger å fortelle meg én ting, og så det andre på min alder som sier at de tidligere generasjonene ødela alt for oss, og nå det egentlig bare ingenting igjen å gjøre. Optimisten i meg sier at alt går bra til slutt, men jeg kan dessverre ikke sånn utrolig mye om alt som klimakrisen på en måte inneholder. Jeg har veldig lyst til å lære mer. Det jeg gleder meg aller mest til vel egentlig lærdom, erfaringer. Menneskene vi har kommet til å møte. Jeg gleder meg til å treffe smarte folk som både enige og uenige med meg. Jeg forventer å lære mer om hva klimakrisen omhandler, og ikke bare alt som kommer i media. Her lå isen i 1997, når jeg begynte å forske her. Det som spesielt med Folgefondet at det veldig lenge så varierte den i takt med vintrene våre. Sant? Men de siste 20 årene så har den mekanismen bare brutt sammen. Nå det kun sommertemperaturen som styrer egentlig. Og breen har kun trekst tilbake. Det har ikke fått eneste år da den har rykt frem. Jeg hadde jo håpet egentlig at et år skal man rykke frem, fordi at vinteren i fjor var veldig god, og masse snø. Og nå ser du her at all snøen omtrent vekke. Det kun den snøen som skisenteret har tatt vare på som er igjen her. Når var sist den verste? I 1997. Ok. Men hva den primære årsaken for at det har skjedd, og at det på en måte ikke noen oppgang da? Ja, det rett og slett kun en årsak som vi ser hele verden nå, og det at vi har global oppvarming på land. Og det på grunn av CO2-innholdet i atmosfæren, og det endrer jo da både sommeren og vinteren og alle sesonger blir varmere. Hvorfor det alvorlig at breen smelter for mennesker og for verden? De globale konsekvensene av at alle breer smelter, det at havet stiger. Sant? For klimaflyktninger, da har vi allerede begynt å få ut fra Stillehavsregionen, da det veldig lavtliggende øye. Sant? Det har nok en centimeter med havnivåendring. Det gjør at stormene går mye lenger inn på land. Vi har tørke mange plasser. Problemer med vannforsyningen, masse skogbranner i Amerika og Australia.
Men den store bekymringen vår er jo når de store isdekkene smelter, sånn som Grønlandsisen, når isen i Antarktis begynner å smelte, da snakker vi om meter havnivåstigning, ikke centimeter. Ja. Om vi når 1,5–2 grader i løpet av neste 20–30 årene, hvordan tror du det ser ut her da? Beste scenariet så vil kanskje isen på Folgefonna her bare i 150 år. Ja. Jeg tviler veldig på at vi klarer 1,5-gradersmålet. Og da er nesten alle mine kollegaer enige med meg, Georg. Vi er kommet alt for nærmt nå. Så det er mer sånn 2-gradersmålet. Ja. 2 grader globalt har enorme konsekvenser, for da vil det for eksempel bety at omtrent alt av sånne breer som vi har her forsvinner. Etter å ha møtt Jostein, så sitter jeg egentlig litt igjen med et inntrykk av at jeg kanskje ikke kan være så optimist. Jeg har på en måte før dette møtet tenkt litt at kanskje vi når de målene og litt sånt. Jostein, han har jo erfaring og forsket og sittet der på ekte over tid. Jeg vil jo absolutt påstå at han er mer troverdig enn de fleste, eller den infoen vi får ellers i sosiale medier. Tingenes tilstand er jo veldig deprimerende. Og jeg ble faktisk, var litt på gråten der når vi sto ute på brønnen. Jeg håper at de 3 andre tar det inn over seg, og tar det med alvor, hva som foregår i verden. Det er jo litt sånn pessimistisk stemning rundt det å være på en smeltende isbre. Jeg er nok fortsatt optimist. Jeg tror det skal mye for å få optimisten ut av meg. Nå er vi på ONS, og vi skal møte folk i olje- og energibransjen. Jeg er spent på å høre hva de tenker om fremtiden. Tror de at vi kan nå klimamålene? Jeg gleder meg til å bli litt mer kjent med bransjen, rett og slett. For meg er det jo liksom bare de og oss, så føler jeg at jeg er litt sånn infiltrør. Jeg har vært der tidligere med skolen og sånn, men du vet liksom ikke hva du skal spørre om. Men nå har jeg liksom et par spørsmål klare, så jeg har lyst til å få det svar på, egentlig. Hei, Anne. Energibehovet vår generasjon kommer. Tror du ikke kommer til å nå 1,5-gradersmålet? Telling us, is it going to move the needle on policy and crucially... Basert på en del samtaler så virker egentlig ikke folk som veldig optimistiske da, for at man faktisk klarer å oppnå disse målene. Så sitter du også med den samme negative holdningen til det. Det er jo helt klart en mulighet. Vi jobber jo mot disse målene. Vi håper jo alle at vi skal nå disse målene, sant? Men akkurat nå så er verden i krise. Vi er på vei ut av koronapandemien. Og så har Russland invadert Ukraina, og da er det krig i Europa. Vi stoler ikke land på hverandre. Vi stoler ikke på Russland. Vi går etter. Vi stoler kanskje ikke på Kina. Hva mener du er viktigst å løse nå? Klimakrisen eller energikrisen? De går jo litt hånd i hånd. Vi er i energikrisen fordi det ikke har blitt investert nok i energi de siste årene til å tilfredsstille etterspørselen. Og hvis du ser på investeringene som er gjort de siste årene, så har verden investert veldig lite i olje og gass. Sånn at hvis du bare ser på isolert sett på investeringene i olje og gass fra de siste årene, så kan du si ok, kanskje vi er på vei mot å investere lite nok på en måte til å nå veldig ambisiøse klimamål. Men samtidig så må du jo da ha investeringer i noe annet, og det er jo da fornybart typisk, sant? Men investeringene der har rett og slett ikke kommet i den grad vi trenger for å nå disse klimamålene. Er det håp egentlig? Det er definitivt håp, men det vil kreve ekstremt mye. Det bidrar ikke positivt i å nå klimamålene at verden ikke stoler på hverandre. Ja, for noen år siden så er det sånn, vi må gjøre noe med klimaet. Ja. Men det som jeg synes er gøy å se nå, er at hele den industrien er gira på at nå skjer det. Jeg leder en gruppe som bringer de 12 største olje- og gasselskapene i verden sammen. Og formålet er å se kan vi redusere klimaavtrykket fra de selskapene og den industrien raskere enn de ellers ville ha gjort, og kan vi lage ting sammen. Det er jo mange av de selskapene du jobber med, Exxon og sånt blant annet. Og Exxon har jo hatt en av de sterkeste oljelobbyene i verden. Synes du de
har klart å ta ansvaret tilbake. Jeg har ikke tenkt at jeg skal gå inn i og si hvis jeg skal gjøre den jobben jeg gjør nå, så skal jeg forsvare alt som har skjedd eller har vært gjort, for det har vært mange ting som har vært veldig rart, ikke sant? Så jeg er bare opptatt av ting som skjer fremover nå. Ja. Og jeg må bare si jeg er veldig overrasket over det som jeg ser nå, at alle disse her, det verdens største selskap, er i en gigantisk transformasjon. Alle aksepterer Paris-avtalen og støtter den. Absolutt alle. Alle sier vi skal kutte våre egne utslipp, gå til net zero. Og så kan man si olje- og gassindustrien, ja ok, vi har kanskje vært gubba i dress med grått hår og sånn. Kjernen i problemet her er måten vi produserer og konsumerer energi på. Det er 2/3 av klimaproblemet. Da må vi jo inn i energisystemet da, og jobbe inn i energiindustrien og gjøre den bedre da. Så du er egentlig litt optimistisk og tror at på en måte kapitalismen og bedrifter kan egentlig redde verden? Altså på en måte så har det jo ført oss veldig feil da, ikke sant? Ja, det er veldig sant. Hvordan komme hit, ikke sant? Og det er mange grunner til å være pessimistisk med tanke på klima, men en ting som gjør meg litt optimistisk er å si alle de flinke folkene her, de jobber med å løse problem, og nå er dette en del av problemet de har lyst til å løse, og da tror jeg det kommer til å komme mange løsninger. Man virket veldig positivt rundt at oljeselskapene og gasselskapene kommer til å finne løsninger. Ja, men jeg er veldig spent på hvilke løsninger det skal være, og hvor langt vi har kommet med dem. Til nå så har vi snakket veldig mye med bedriftene her, og vi har snakket med folk som kanskje har jobbet i Equinor og så gått videre. Jeg tenker det blir interessant å høre på en litt sånn upartisk stemme. Jeg bruker egentlig mye av tiden på å gjøre det jeg synes er aller morsomst. Og det er å utvikle modeller for verdens energiforbruk og verdens klima. Hvor beveger verden seg egentlig? Så hvordan ser fremtiden ut? Ja, og så vi har aldri sluppet så mange klimagasser som vi gjør akkurat nå. Og spesielt mye nå på grunn av krigen i Ukraina, hvor vi nå må erstatte veldig mye gass med kull. Og da slipper vi ut 2-3 ganger så mye. Så på den måten så ser det litt ille ut akkurat nå. Men samtidig så er vi midt i et kjempestort teknologiskift. En ting vi ser på, det er hvor fort går sånne teknologiskifter. For eksempel fra elbiler. Og nå er vi plutselig oppe i at i juli nå så var det 16% solgte elbiler globalt. For 2 år siden var det 2%. Og det ser du veldig mye når det gjelder ny teknologi, så følger det omtrent de samme kurvene. Det er ikke så mange som følger veldig detaljert med på disse teknologiskiftene. Hvor fort man bygger solcellefabrikker i Kina, hvor fort man bygger batterifabrikker, hvor fort man bygger vindparker, som er de 3 viktigste drivkreftene for å få til et grønt skifte. Når jeg og vi gjør det i vår organisasjon, så ser vi at dette faktisk går fortere enn det mange andre tror. Så derfor så er det ulogisk å si at hvis verden fortsetter som nå, akkurat som de teknologitrendene ikke skjer, for de skjer. Og de skjer uansett. Og det er sånn at selv om nå hypotetisk FNs klimapanel skulle si at sorry, vi regnet litt feil, det er ikke noe klimaproblem likevel. Nei, men likevel så kommer det skiftet til å skje. Fordi at disse nye teknologiene rett og slett er billigere, bedre, og bedre for det lokale miljøet også, ikke bare for klimaet, og har en rekke andre fordeler. Når du da spør meg om hvor verden beveger seg, så vet vi ikke det helt precis. Men jeg tror at vi beveger oss mot å få nullutslipp et eller annet sted mellom 2045 og 2070, tror jeg er mest sannsynlig. Og kanskje mest sannsynlig på 2050-tallet. Og det gjør at vi får en global oppvarming, ifølge FNs klimapanel, på opp til 1,6 grader. Altså, jeg er enig med Jørgen Risti at det er fullt mulig å få til. Men vi er ikke på kurs til det nå. Hvis du på en måte legger alle lands klimapolitikk oppå hverandre, så er vi jo godt over 2 grader. Det er helt riktig at teknologien er der, og markedet kan utvikle seg sånn at den blir billig nok til at vi får nok av den. Problemet er at de i alt for liten grad brukes, disse teknologiene. De er ofte dyrere enn de mer fossile som vi er vant til å bruke. Og det er for lite klimapolitikk som dytter fram dette grønne skiftet. Vi trenger store bedrifter og modige politikere som får det der til å gå enda fortere. Hvor tenker du Norge er globalt sett? Vi ligger veldig dårlig an globalt sett, egentlig. Vi slipper ut ca. 50 millioner tonn CO2 hvert år. Det er ganske nøyaktig det samme som vi slapp ut i 1990. Så mens vi har snakket om klima og klimakrise, og Al Gore-filmen har folk sett, og alt mulig, og klimaplaner har blitt laget i mange år, så har det skjedd ingenting med norske utslipp. Og det er jo litt forstemmende.
Hadde vi hatt 50 år, så hadde markedet løst klimakrisen, men det har vi ikke. Vi har 8 år før utslippene skal mer enn halveres, og så skal de være 0 i 2050, og det ikke så veldig lenge til. Det kommer ikke markedet til å klare. Det må skje noe ganske dramatisk for at vi skal komme på riktig kurs. Jeg synes nok det litt mer ugler i den markedsøkonomiske mosen enn det han skal ha det til. Jeg jo litt sånn, jeg har studert business, og jeg har lyst til å jobbe i bedrift, og det han sa var litt det jeg håpte på også, egentlig, at sånn, ja, vi kan stole på bedriften og stole på industrien for å løse mange av de problemene som i dag. Likevel så var det nesten så mye optimisme i det, at jeg begynte å undre litt sånn, skal vi egentlig legge alt dette håp i at bare alt løser seg, liksom? Det vil ikke at han var så håpfull. Det var nesten litt sånn ubegripelig, men... Hvem stoler dere på? Det jo litt vanskelig å si, for det liksom så omfattende situasjon, og liksom hvordan markedet og verden kommer til å se ut fremover. Det jo veldig vanskelig å si. Akkurat hvordan skal det skje, og skal vi tro på at alt det han håper på kommer til å faktisk finne sted, da? Alle vil jo på en måte det samme. Spørsmålet bare hvorledes og hvor fort, og på hva måte liksom det skal skje. Hele verden vet, og det vet Equinor også, at vi kan ikke fortsette med olje om vi skal nå 1,5-gradersmålet. Det å kutte det ut, det mener jeg urealistisk. Landet hadde jo kollapset.